Jeg er læreren deres i eliksirer, professor Slur. I dag skal dere lære å blande en legende Wiggenwelt-mikstur. Du kommer for sent til eliksirtimen, Potter. Utilgivelig selv for en berømthet. 5 straffepoeng til Griffin. Potter, gå til fangekjelleren og hent eliksir-ingrediensene til klassen. Ta med Wiggen-trebark, moly, askerot og slubbermakslim. Litt kvikt, ellers blir det straffepoeng på Griffin. Sted med deg, og kom ikke tilbake uten alle ingrediensene. Det der må være askerot. Hvor er jeg? Lurer på om Slur lurte meg. Vipendo! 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 Etter det her min, må vi da... Vipendo! Alhubura! Vipendo!
være sludremakkslim. Nintendo! Nintendo! Der må være askerot. For sent igjen, din latsamme. Ytterligere 3 straffepoeng til Griffing burde bli en lærepenge for deg. Jeg ser du har samlet noen utfordringsstjerner, men de nok verdiløse i mine timer, Eivind. Jeg avsluttet timen uten deg, Potter. De andre elevene har gått til alle helgens festen. Du får vel følge etter om du...